omsose. I'm Isaac. You're Isaac? Okay. So, yeah. See you guys. Now we are on the top. Successfully on goal. It's very beautiful here. You can see the view around. Yeah. Kan vi sitte her og spise og sånn? Ja, men vi kan gå bort der og se også. Etterpå? Ja. Oi, shit, jeg har brent 630 kalorier. Hvor sitter du? Ja. Er det masse? Det er det. En fløyte også. Ja. Å nei, det er ikke altså.